Du sa det veldig bra nå. Det det. Etter å ha jobbet med Alexander Kielland-havariet mer enn 15 år, så jeg mer overbevist enn noen gang om at det skyldes et skyldes sabotasje. Og jeg tror at ladningen var plassert i dette området. Ole Østlund, hvordan vil du oppsummere de siste 15 årene? Etter å ha jobbet med Alexander Kielland-havariet nå i mer enn 15 år, så er jeg mer overbevist enn noen gang om at dette havariet skyldes en sabotasje. Og at ladningen har vært plassert i området her.